Hei, jeg heter Sofie og er bibliotekar på Sølvberget. Hvis du skal skrive fordypningsoppgave om grøssersjangeren, eller bare ikke helt har bestemt deg for hva du skal skrive om ennå, så bør du følge med nå. I denne filmen så skal vi prøve å svare på spørsmål som hva er grøss? Hva er typiske kjennetegn for grøss? Hvilke forfattere bør du vite om innen grøssersjangeren? Og hvilke spørsmål bør du stille til en fordypningsoppgave i grøss? Hvis du har lyst på en video om et annet tema, fordi du allerede vet hva du skal skrive fordypningsoppgave om, men vi ikke har snakket om det ennå, så er det bare å kommentere. Eller hvis du har andre ideer til ting du synes vi bør snakke om. Det mest sentrale i skrekksjangeren er ikke for eksempel et tema, eller et bestemt sett karakterer, eller en bestemt type handling. Det er faktisk en følelse, nemlig redsel. For faktisk så liker vi å bli skremt, så lenge det er i kontrollerte former. Og når du leser en bok, så er det jo ganske kontrollert. For det skumle som skjer med karakterene og ikke med deg. Hva er det egentlig som skaper denne følelsen av skrekk eller fare? Ofte så forbinder vi jo skrekksjangeren med monstre, vampyrer, varulver, Frankensteins monster, eller kanskje til og med en sykt creepy klovn. Men det er ikke bare monstre som kan gjøre oss redde. Det finnes mange forskjellige typer redsler. Sjangerskolen, som er et verktøy for oss bibliotekarer, har en fin gjennomgang av forskjellige typer sjangere. Her kommer de med en beskrivelse av sjangeren og gjerne noen gode boktips. I sin skrekkgjennomgang har de med 5 forskjellige typer redsler. De skal jeg snakke om nå, men hvis du vil ha flere tips fra Sjangerskolen, så kan du også trykke på linken i beskrivelsen. Den første type redsel de nevner er redselen for å dø. Og dette er jo kanskje det mest selvsagte. De fleste av oss er redde for å dø. Redselen for fysisk smerte er en annen type redsel de nevner. Denne kan kanskje minne veldig om redselen for å dø. De kan kanskje ligne litt, men de er ikke helt like. Redselen for fysisk smerte handler nemlig ikke bare om redsel for at denne smerten vil føre til død, men å være redd for den faktiske vondten man får. Redselen for å miste autonomi er kanskje litt vanskeligere. Denne handler om å være redd for å miste kontroll over eget liv, om å miste egen selvstendighet. Det vil si at du ikke lenger kontrollerer dine handlinger. Og et typisk eksempel på det i skrekklitteraturen er demonisk besettelse. Men denne frykten finner vi ikke bare i typiske grøssere. Vi kan også se det i mer thrilleraktig film eller tv-serie eller bøker. For eksempel gjennom at en mafiaboss truer familien din og derfor får kontroll over hva du gjør. Redselen for å bli forlatt er en annen type redsel. Denne er jo ganske menneskelig. Vi er ofte redde for at de som er glad i enten skal dø eller til og med dra fra oss. Men det handler ikke bare om å bli forlatt av de nære, det handler også om å bli forlatt på jorda. En typisk trope eller typisk element i skrekklitteraturen er at man er det eneste gjenlevende mennesket på jorda. Redselen for å miste seg selv til galskapen kan kanskje minne litt om redselen for å miste autonomi. Igjen så handler det om å miste kontroll over egne handlinger, men her på grunn av noe som kommer innenfra, fordi du har mistet ditt eget sinn, ikke lenger har kontroll over egne tanker, og ikke fordi en annen person eller en kraft utenifra truer deg. Grøsserforfatteren kan bruke disse 5 typene redsler for å oppnå det ønskede resultatet, nemlig å gjøre leseren redd. Ofte så grenser grøsserlitteraturen mot fantasy, krim eller science fiction. Det betyr at det er fantastiske elementer, eller kanskje en vitenskapsmann som skaper det farlige, eller at det faktisk er mennesker som skaper grøsserelementet heller enn overnaturlige ting. Det viktigste i grøsserlitteraturen utenom redselen er suspens. Og suspens er en slags redsel utsatt i tid. Det handler om å gjøre leseren skikkelig engstelig. Leseren vet at noe er i ferd med å skje, og det kan skje hvor tid som helst i løpet av disse sidene. På norsk så kan vi oversette suspens med forhaling eller utsettelse. Og det er en slags utsettelse av skrekken som gjør at du sitter og bare venter og er nervøs fordi du vet at snart kommer det farlige. Suspensen er en form for redsel, men det er ikke sånn som jump scares. Det er ikke noe som skjer akkurat nå.
Det er noe som skal utsettes, noe som skal gjøre deg redd over lengre tid. Ifølge grøssereksperten Ann-Sylvi Larsen, så er grøsserlitteraturen, eller fortellingen i grøsset, handler alltid om ett spørsmål som kan besvares på 2 måter. For eksempel, overlever helten vår? Ja eller nei? Et annet eksempel kan være, er det noe overnaturlig som er grunnen til at alle disse folka dør? Ja eller nei? Leseren får ikke vite svaret på dette spørsmålet før kanskje på siste side, og i alle fall ikke først langt ut i boka. Dette skaper suspens, og det gjør også at leseren bare ikke kan la være å lese videre. Dette er et element vi gjerne også kjenner igjen fra krimlitteraturen, der leseren ikke får vite hvem som har begått mordet før sent i boka. Ann-Sylvi Larsen snakker om 2 typiske plottstrukturer i skrekklitteraturen. I det første så er det et eller annet som skjer. Som i krimmen er det ofte et mord eller at noen blir funnet døde. Heltene våre i historien oppdager at det er noe overnaturlig som foregår her, eller det er i alle fall tegn på at det kan være det. Autoritetsfigurer stiller seg ofte opp mot heltene. De mener at det ikke kan være noe overnaturlig, og autoritetsfigurene er ofte voksne foreldre eller lærere hvis det er barn som er heltene, eller det kan være politiet eller for eksempel ordføreren hvis det er voksne som er heltene. Til slutt så må heltene våre møte monstre i kamp, og heldigvis er det som regel sånn at monstre dør og heltene overlever. I den andre plottstrukturen, som gjerne kalles overskriderplottet, så er det en vitenskapsmann som er hovedpersonen. Han lager et eksperiment, og i begynnelsen så argumenterer han gjerne til leseren om hvorfor dette eksperimentet er viktig eller banebrytende. Selvfølgelig så går eksperimentet galt, og dette går utover alle som står vitenskapsmannen nær. Det er typisk at det er et monster som kommer ut av eksperimentet, men det kan jo være en pandemi eller et virus, hva som helst. Deretter må vitenskapsmannen gå i kamp mot sitt eget, det han selv har skapt. Men i motsetning til det første plottet, så er det faktisk typisk at det er vitenskapsmannen og ikke monsteret som dør. Det finnes mange ulike undersjangere innenfor grøssersjangeren. Ofte så er disse knyttet mot forskjellige typer redsler, kanskje zombie-apokalypse-undersjanger eller vampyr-undersjanger. Men et litt annerledes eksempel er at det finnes humorgrøss. Her er ofte frykten reell, samtidig som de komiske elementene er nesten like viktige som selve redselen. Et godt eksempel på dette er TV- og tegneserien iZombie. TV-serien sitt plott er at hovedpersonen har blitt zombie, hun er utdannet lege, og for å få tak i hjerner så begynner hun å jobbe på et likhus. Dette likhuset er politiets likhus, og når hun spiser hjerner så får hun minnene til de døde ofrene. Med andre ord, en utrolig morsom serie som tar utgangspunkt i en zombie som får ny personlighet hver dag, ofrene sine personligheter, løser mordgåter og må prøve å ikke røpe hva hun er. Frykten i denne serien er både redselen for at folk skal finne ut at hun er en zombie, og frykten for en full zombie-apokalypse. Grøss kalles gjerne også for skrekkfiksjon eller horror. Historien til grøss er faktisk ganske mye lengre enn hva vi kanskje skulle tro. Du har helt sikkert hørt i norsktimen så mange ganger at det begynner å gå deg litt på nervene, at litteraturen begynte i det muntlige. Grøsset begynte nemlig i eventyrene og i sagnene. Disse skulle gjerne ha både en oppdragende og en skremmende funksjon. Barn skulle rett og slett skremmes til å oppføre seg. Grøssersjangeren er dessuten en litterær sjanger som lever i beste velgående i muntlig tradisjon i dag også. Se for deg et leirbål med barn eller ungdom rundt som prøver å skremme hverandre skikkelig, sånn at ingen av dem får sove med spøkelseshistorier. Eller for den saks skyld, tenk på det gamle, litt creepy huset i nabolaget som alle barn og ungdommene lager skumle historier om. I skriftlig tradisjon så er det vanlig å si at grøssersjangeren startet i den engelske gotiske romantikken på 1700-tallet. Men vi finner
skrekkelementer i litteraturen lenge før dette. Til og med Shakespeare har både spøkelser og hekser med i sine skuespill. Det er jo alltid vanskelig å si noe om hva som var den første boka i en sjanger, men Horace Walpole mente at hans bok, Slottet Otranto, i alle fall var den første boka i en ny sjanger. Det spesielle med denne sjangeren skulle være at realistiske elementer skulle kombineres med overnaturlige, skrekkaktige elementer. Det skumle skulle inn i en hverdagssituasjon. Walpole introduserte en del elementer som er helt klassiske i skrekklitteraturen i dag. For eksempel så er det en uskyldig ung jente i boka hans som blir forfulgt av en skummel mann. Det var nytt da, men i dag er det jo en absolutt klisjé i grøsser og krimlitteraturen. De mest kjente gotiske romanene fra denne perioden kom litt senere enn Walpole sin bok, og de er fortsatt like kjente i dag. Det er nemlig Mary Shelley sin Frankenstein fra 1818 og Bram Stoker sin Dracula fra 1897. Disse bøkene har ikke bare vært viktige som de første store skrekkromanene, men har også etterlatt seg kjempeviktige elementer som brukes i skrekklitteraturen i dag. I Shelley sitt tilfelle så er det jo det overskriderplottet som vi snakket om, dette med vitenskapsmannen som skaper et farlig eksperiment som ble introdusert. I tillegg så ble skikkelsen Frankenstein introdusert, og han finnes jo i mange bøker, TV-serier og tegneserier etterpå. Stoker introduserte et annet veldig kjent element i skrekklitteraturen. Han introduserte Dracula, men enda viktigere, det var han som introduserte vampyren til skrekklitteraturen. Dracula er jo fortsatt en karakter vi ofte ser i bøker, men vampyren, han ser vi så ofte at jeg hadde stått her resten av året hvis jeg skulle ramse opp alle eksemplene. Men noen er Harry Potter, Twilight, Supernatural, Vampire Diaries, Buffy the Vampire Slayer, Interview with a Vampire, og lista fortsetter veldig, veldig langt. Nå har jeg jo snakket om en del viktige forfattere, men noen kan bare ikke nevnes ofte nok. Mary Shelley, Bram Stoker. I tillegg så må jeg også nevne H.G. Wells, som skrev litt senere, men cirka på samme tid som Bram Stoker faktisk. Han er kjent som sci-fiens far, men som vi har sett fra Stranger Things, så er det ingen grunn til å tro at sci-fi ikke også kan være skrekk. Og i hans tilfelle så var mange av bøkene i aller høyeste grad skrekkaktige. Kanskje er det The Island of Dr. Moreau som er den aller mest marerittaktige av de. Den gotiske romantikken kom også til USA. Den kanskje aller mest kjente av de amerikanske gotiske forfatterne er Edgar Allan Poe. Han skrev både skrekknoveller, eller i alle fall korte skrekkhistorier, og skrekkpoesi. Litt utenom det vanlige, altså. Men hvis du er interessert i skrekkpoesi, så bør du også sjekke ut Emily Dickinson, og en amerikaner som skrev i gotisk tradisjon, har blant annet skrevet diktet Because I Could Not Stop for Death. H.P. Lovecraft skrev også korte skrekkhistorier. Han er en annen amerikansk gotisk forfatter som er viktig å merke seg. Hvis du er interessert i skrekknoveller eller skrekkpoesi, så må du sjekke ut de andre videoene våre om lyrikk og om noveller. Når vi nærmer oss moderne tid, så er det også noen viktige amerikanske forfattere vi må ta med. Blant disse så er kanskje Stephen King den aller mest kjente for sin skrekklitteratur. Han har blant annet skrevet It om den veldig, veldig creepy klovnen. Anna Rice må nevnes i forbindelse med vampyrlitteratur. Hun har nemlig skrevet Interview with a Vampire. Men i enda nyere tid så må vi også nevne Robert Kirkman. Han er perfekt for deg som liker tegneserier. Han har nemlig lagt tegneserien The Walking Dead, som selvfølgelig også er en TV-serie. Hvis vi skal nærme oss Skandinavia og til og med Norge litt, så bør vi også snakke om Roald Dahl. Han er jo mest kjent for sine barnebøker, blant annet Matilda og Charlie og sjokoladefabrikken, men han har faktisk også skrevet en del skrekklitteratur. Og da tenker jeg ikke på barnebok og heksene, selv om den kan være ganske skremmende, men på skrekklitteratur for voksne. Blant annet har han skrevet en del skrekknoveller, og du kan lese en del av disse i et hode kortere og andre hårreisende historier.
Nå ble det veldig mange engelske og amerikanske navn, men det er dessverre sånn at grøss har ikke helt en sterk tradisjon i Skandinavia. Vi har jo en del blodig grind, så vi må jo absolutt si at vi sikkert kan tåle litt skummel grøss også. I norsk barnelitteratur så er også grøssen på vei fram. Spesielt må Tore Øyrstad og Sigbjørn Mostue nevnes. Arne Svingen har også skrevet en haug med barnebøker som er ganske skumle. Men jeg kan ikke la være å nevne A. Audhild Solberg. Hun er kanskje mest kjent for bøkene sine om superwitchene, som du kanskje har lest før. Men hun har faktisk skrevet en grøsserbok i tillegg. Når vi nå skal presentere 5 grøsserbøker som vi spesielt anbefaler, så må jeg bare ta med Harpa av nettopp A. Audhild Solberg. Den ble gitt ut i 2019 og er virkelig noe helt for seg selv. Dette er nemlig en norsk grøsser med skikkelig sånn norsk sagn-folkeeventyraktig stemning. Den handler om Agnes som må tilbringe sommerferien i bygda der mora vokste opp. Hun synes det høres utrolig kjedelig ut, og kanskje litt skummelt. For sist gang hun var i denne bygda, så hun nemlig noe merkelig i skogen. Når hun kommer til bygda, så får hun høre at folk har blitt skadd i skogen. Blant annet onkelen til nabojenta har blitt veldig, veldig hardt skadd. Politiet mener at det er en syk gaupe som har blitt litt gal og begynt å angripe mennesker. Men er det egentlig noe farlig som befinner seg ute i skogen? Denne boka er ganske lettlest, men han er utrolig bra skrevet og spennende. Selv om han handler om ungdomsskoleelever, så passer han godt for de som er eldre også. Og han er ikke for de lettskremte. Den kanskje viktigste skandinaviske grøsserforfatteren, John Ajvide Lindqvist, må jo også tas med. Boka La den rette komme inn handler om vampyrer og om hevn. Den er satt i Sverige på 80-tallet, og det er en ung gutt, en 12-åring, som blir dratt inn i dette mørke og skumle dramaet. Selv om det er mye amerikanske og engelske forfattere i grøsserlitteraturen, så har vi heldigvis funnet en del norske. Laila Rolstad er også norsk og har skrevet Nekronauten. Boka begynner da en ung jente oppsøker en lege for å fortelle om faren sin, som har oppført seg merkelig den siste tiden. Hun sier faktisk at han har oppført seg ondt. Og øynene hans ser nesten døde ut. Men kort tid etter så blir faren funnet død. Og liket ser ut som om det har ligget der kjempelenge, selv om faren bare har vært død et døgn. Dette er bare det første av en rekke skremmende hendelser. Vi har ikke bare funnet norske, men også en del svenske bøker. Dette her også er en svensk forfatter, Sara Bergmark Elfgren, som har skrevet Norra Latin, Drømmenes skole. Norra Latin er nemlig en av de mest eliteskolene i Sverige, og spesielt dramalinja deres er berømt. Du husker kanskje at jeg sa at til og med Shakespeare skriver om spøkelser og hekser. I denne boka så tas det ganske langt. Det er nemlig noe uhyggelig på Norra Latin, kanskje noe overnaturlig. Og hva har egentlig dette overnaturlige å gjøre med en midsommernattsdrøm av Shakespeare? Denne boka er utrolig spennende, kanskje ikke fullt så grotesk som noen av de andre jeg har snakket om, så hvis du er litt nybegynner i grøssersjangeren og ikke har lyst til å ha det aller skumleste, så kan det være en god idé. Til slutt så må vi ta med en amerikansk klassiker, It av Stephen King. Som du ser, så er ikke dette helt på det lettleste nivået, men det er en utrolig spennende roman. Byen Derry, Maine er velorganisert og god å leve i. Det er i alle fall det de voksne tror. Men så begynner barna å merke noe merkelig. It sniker seg rundt i nabolaget, og han kan ta form til alle slags forskjellige monstre, til det du frykter aller mest. De voksne, de vil ikke tro på dette, og barna vokser opp og flytter vekk. It blir glemt. Men så, plutselig, må barna gjenforenes. It er ikke helt vekke, og kampen har bare akkurat begynt. Til slutt så er det viktig å ha noen spørsmål å stille seg selv til fordypningsoppgaven, til den boka du skal lese. I skrekken så er det naturlig å begynne med de 2 plottene. Passer boka du leser inn i en av disse 2, og i så fall hvilket? Det er også naturlig å spørre seg selv hvilken redsel er det denne boka handler mest om.
Ofte så kan han jo handle om mer enn en. For eksempel så vil han jo kanskje både handle om frykten for å bli alene og frykten for å dø. Hvis alle andre dør, er det jo naturlig å være redd for å dø selv også. Men hvilken redsel er det som er mest framtredende? I tillegg så grenser jo grøsserne ofte over i andre sjangere. Det kan være lurt å spørre seg selv, hva ligner denne på? Er det fantasy-elementer? Er det sci-fi-elementer? Eller er det kanskje mer krimaktig? Det er også lurt å tenke på, er denne grøsseren mer realistisk, eller er han mer fantastisk? Det kan også være lurt å stille seg selv spørsmål om boka benytter noen klassiske skrekktroper, altså noe som er veldig typisk for skrekk. For eksempel en av disse monstrene, eller om kanskje til og med Frankenstein gjør en gjesteopptreden. I tillegg kan det være lurt å spørre seg selv om det er noen klisjeer her. Men forfattere kan også snu opp ned på klisjeer, så hold et øye åpent for at klisjeene gjemmer seg litt. Så sjangerkjennetegn brukes jo fordi at det er den sjangeren, og at de er typiske for han. Men som regel så er det et virkemiddel også. Det er en grunn til at akkurat det kjennetegnet blir valgt av en forfatter. Prøv å finne ut hvorfor. Dessuten skal du kanskje lese mer enn en bok i sjangeren. Da kan det være lurt å sammenligne disse. Er kanskje den ene mer typisk grøss enn den andre? Den ene mer realistisk og den andre mer fantastisk. Dette er gode ting å spørre seg selv når du jobber med oppgaven. Lykke til med fordypningsoppgaven, og som sagt, hvis det er noe du lurer på, noe du vil at vi skal lage en film om, så er det bare å kommentere. Vi setter stor pris på kommentarer.